halkaa kasoo qayb gasheen anigoo marka dambana ku hadli doona Norwegian kuna wareejin doona oo barnaamijkan oo inoo xiriirin doono Mr. Ahmed Haji Nuur anigoo gudoomiye jaaliyadda Norway waxaan aad iyo aad shirka qiimaha badan dadaalkii iyo juhdigii badnaa ee galay uga mahadnaqayaa ciddii ka qayb qaadatay waxaanu kasoo qaybgalayaasha sidaad aragtaan waa xisbiyadii dalka ka jiray center party oo naga cusub qaatay milyan party laftiisu waa dhimanayaa buu yidhi marka waxaa ka socda baasha muuse oo ka socda arbay partiga Saciid Faarax Isheed ayna Kennison oo iman doonta debatka dambe oo FRB ka socota hanali Lisa oo iyaduna xisbeeda iyo Yaasiin Arkaya oo biistire representant hooya iyo Marietta Lobo oo rad ayay la joogaan waxa barnaamijkeenu oo inoo xiriirin doono saan idin sheegay Ahmed Haji Nuur waxaan iminkana u gudbayaa inaan qoladan dee intaa nidhi oo kale u sheego velkommen alle sammen det var takknemlig at dere kunne svare så kort varsel vi har debatten skal ledes av Ahmed Haji Nuur og vi starter med partipresentasjon men av et kontor og samtidig 2013 som skal finne sted nå første kommende den 9. september. Som dere ser her, så har vi da deltakere, eller debattanter, fra forskjellige partier her. Og det Starikir, det bare partiet, men altså jeg skal riktig uttalelse av etternavnet. Bæsje, Mose fra Arbeiderpartiet, så ble Hanna Lassang fra SV, og Said Faarax også fra SV. Dette jo, som sagt, egentlig informasjonsmøte om valget, og du ser her debattantene fra forskjellige partiene. De skal snakke om hver sitt parti og sitt program. Og selvfølgelig, disse programmene partiene her jo omfattende. Det ganske store egentlig program hver parti her. Men her og nå, i den tiden vi er, de skal snakke spesielt om hjertesakene sine. Spesielle viktige saker som de mener sentrale i deres program. Skal de snakke om. Jeg tror jeg skal bare begynne med Marietta, som til min side her, for å si, men jeg skal legge til bare ett ord. Møtet skal foregå på den måten her. Jeg skal gi ordet til hver og en av deltakerne her, og si litt om deres program og hjertesakene sine. Og etterpå skal det være en anledning til spørsmål til debattantene. Velkommen, Maria. Problem eller at vi skal la oss splitte mot hverandre. Sånn at vi jobber mot at for eksempel innvandrere og eldre skal bli satt opp mot hverandre. At vi skal bli splittet, men vi jobber for at vi skal stå sammen. Og at vi skal gjøre de som har makt. Og vi jobber for arbeidslivspolitikk og for velferdspolitikk som bra for oss alle. For det som bra for majoriteten i Norge er også bra for minoriteter i Norge. Og det som minoriteter trenger, det samme som majoriteten trenger. Sånn at vi prøver ikke å lage forskjellige typer politikk for minoriteter og andre. Men for at du skal bruke dine rettigheter, så trenger du kanskje noen ekstra tiltak. Så hvis du ny i Norge, så trenger du norsk kurs. Og hvis vi ikke deltar, så har vi ingen innflytelse. Arbeiderpartiet et parti som dere kjenner veldig godt. Som et sosialt fellesskap og som et spleiselag, så skal det bygges på de grunnleggende verdier, menneskerettigheter og rettferdig fordeling. Det vil si at vi skal betale skatt etter evne, og så skal vi få etter behov. Det det som egentlig vår prinsipp i forhold til da, hva slags samfunn vi skal bygge.
Og det veldig viktig at det rettferdig fordeling, fordi de som har minst skal få det, og de som har mest skal gi til de som har de minste. Og det det som grunnleggende for Arbeiderpartiet, rettferdig fordelingspolitikk for alle. Alle skal være med, ingen skal falle utenfor. Og så har vi da hovedfolket som viktig for oss. Det først og fremst arbeid. Arbeid for alle. Vi vet at det vanskelig å oppnå dette målet, men primært så vi opptatt av at alle skal få jobb. Og når vi får jobb, det ikke bare å få jobb, men når du får jobb, så handler det om og også at jobben skal være rettferdig, at du har de grunnleggende rettighetene på arbeidslivet, at de kan konsentrere bedre, så kan de øke konsentrasjonen og karakterene. Så vi kan også se at læringsverdien øker, ikke bare at vi opptatt av mat, men samtidig fysisk aktivitet. Selv det veldig viktig at vi gjør det fysisk aktivitet, og de utfordringene i Norge vi har, det ikke egentlig det fattigdom viktig, men la oss snakke om levekår. Det handler om arbeid, det handler om utdanning, det handler om bolig, det handler om helse. Alle de tingene, alle de faktorene fører til at det, og jeg vet veldig mange av dere blant annet smalere, på en måte da har en del utfordringer både på arbeidsmarkedet, på boligmarkedet, og ikke minst i møte med det norske samfunnet som barnevernstjenesten. Og så har Arbeiderpartiet nå jobbet veldig konkret i bystyret, hva vi kan gjøre innenfor barnevernstjenesten. Det med at det en finanskrise i Europa. I Spania nå så annenhver ungdom uten arbeid. Så vi klarer både å holde en høy sysselsetting og minske de sosiale forskjellene, samtidig med at det går feil vei i så å si alle de andre landene i Europa. Vi vil rettferdighet og skole en viktig del av rettferdighetsfanen. Vi vil satse på en offentlig fellesskole hvor alle går sammen med sine naboer i fellesskap i skolen. Vi vil også ha sånn at vi har en helhetlig skoledag, sånn at den SFO-tiden at den integreres inn i skolen. Nå det blitt veldig dyrt å gå på SFO, sånn at i veldig mange bydeler i Oslo så det sånn at alle går sammen på skolen, og så kommer SFO med kulturtilbud og idrettstilbud, og da plutselig i noen bydeler så kanskje halvparten av ungene må gå gjennom fordi foreldrene ikke har råd til å delta. Vi vil ha en makspris på SFO, sånn som på barnehage. Det blitt mer og mer i det siste, og de trenger et sted å bo. I Oslo, som dere alle vet, så det veldig vanskelig å finne boliger. SV vil jobbe for at vi får flere boliger. Vi står for at vi får flere kommunale boliger, og ikke bare flere kommunale. Mange kommunale boliger en dårlig forfatning, og det jo ansvaret til Høyre og Frp, som har regjert i denne byen 16 år. 16 år har de regjert i denne byen. Jeg skulle ønske meg Frp var her, men Høyre her. Og de skulle høre det. Det ganske mange som ikke har bolig i denne byen som vi bor. Hvis du skal kjøpe et hus nå, så må du ha 15% egenkapital. Det vil si, hvis du låner 1 million, så må du ha 150 000 norske kroner. Hvis du låner 2 millioner, som nesten ingenting i Oslo, prisen, så må du ha 300 000. Hvis du skal låne 3 millioner, så må du ha 450 000. Halv million i banken. Hvem det som har 500 000 i banken? Det ikke jeg i hvert fall, og jeg tror ikke dere heller. Det veldig få som har 500 000 kontanter liggende hjemme. Da må det være et eller annet kriminelt eller noe sånt. De pengene at hjelp på. Jeg mener at det jo veldig vanskelig å komme i boligmarkedet. Det sånn at ungdommer, når de skal kjøpe førstegangsboligen, så det far og mor som hjelper. Men minoritetene har ikke sånn en far og mor som har en bedrift, eller som har en god jobb, som har spart penger. Så vi sliter der. SV ønsker å ha flere kommunale boliger, som jeg har sagt. Vi ønsker at flere flyktninger skal bosettes så snart som mulig. Mange venter i asylmottakene. Det enig med Basha at FrP ønsker å bygge et fengsel. Det noe nytt, men det helt riktig. De vil bygge et fengsel i Tanzania, Kenya og Etiopia for somalere som skal komme til Norge.
Som har sagt her, så det en veldig viktig valg. Vi har kommet her i dag, og ikke snakket bare om politikk, men vi har kommet til å informere dere. Det en veiskille her. Det venstresiden, som Arbeiderpartiet, SV og Rødt, og det høyresiden, som Høyre, FrP, KrF og Venstre. Hvis vi kommer til makten, så tror jeg at mange minoriteter vil merke forskjellen. De vil merke arbeidsplassene, de vil merkes i bolig, det vil merkes integreringen. For FrP, hvis de med i den regjeringen, så vil de gjennomføre det de ønsker. De vil stramme. Når du skal ha norske statsborger, så ønsker de 10 år. Nå har vi bare 7 år. Vi ønsker at 10 år må du være i Norge, og så må du gå en test. En test må du ta for at du skal bli norske statsborger. Jeg vil stoppe der. maxaa xalaha naloo qabanaya sanawaadka dhan soo dhar maxaa xal ay noo hayaan maanta oo naloo hayaa xal naloo qabanaya anaga guryihii kuma noqon karna xurur badan la qaatay rag badan baa iska meeraysanaya aan baasabooryo waxba lahayn in maxaa tahay sanad kasta la soo hor istaago la yiraahdo sanad walba intana la soo istaago la yiraahdo doorta waxaan baa idin qabanaynaa waxbaan idin yeelaynaa waxbana aan naloo qaban waxba aan naloo yeelin wixii tagay way tagaane maxaa xalay hadda noo hayaan maxaa xal inuu haya dhibaatooyinka qabsata awgeed balan la'aanta awgeed waxaa naloo qabayn awgeed hadda se maanta waxaan haddana go-aan kale mar kale waxaan ku gaarna haddaan nahay soomaalida ku nool Norway inaan wax dooranno aan ballan ku qaadno haddana aan istiraan wala gadaal inta aan noqon aan waxbaan dooranay aan wax dooranno laakiin waxaan rabnaa waxaan dooranay maxaa xal noo hayaan xal haddaan noo helo meeshiina ku noqonay Altså gruppe å ikke stemme eller ikke delta i stemme i det hele tatt på grunn av det en brudd på løftene som de har hørt og ikke ble noe av det. Men denne gangen vi egentlig rede for, eller vi villige til å delta i bakstemmene. Men hva det egentlig bruk for det? Det noen her av dere som kan egentlig si hva vi får for våre stemmer? Det ikke et spørsmål, det en problemstilling som du reiser i forhold til barnevernstjenesten. Og jeg mener somaliere i Norge har jo da gjennomsnittlig har vært i Norge mindre enn 5 år. Vi har en del utfordringer som blant annet bolig, psykiske helse, jobb og andre utfordringer. Vi hadde en stabil og flott familie i Somalia. Stor familie. Vi kom til Norge hvor alle ting annerledes. Det vi opptatt av i Arbeiderpartiet, vi har sett problemene. Jeg selv somalier og kjenner veldig godt på kroppen det du snakker om forhold til barnevernstjenesten, omsorgsovertagelse, akuttvedtak og fosterhjemsplassering. Alle de tingene veldig viktige. Da sparker jeg ballen tilbake til dere somalier og sier vi kan ikke løse de problemene, men vi må gjøre det sammen. Vi har lov barnevernstjenesten, som egentlig at domstolen uavhengig av alle andre. Det et selvstendig enighet som dømmer da på en rettferdig måte når tingene liksom skjedd. Altså, det en lov, loven må være der, men når vi forstår det, og så kommer det da i forhold til de private partene i barnevernstjenesten, hvor man foreldre har mistet omsorgen, eller i ferd med å miste omsorgen. Så derfor det veldig viktig at vi har kommunikasjon, at vi snakker sammen, og at vi respekterer foreldre. Arbeiderpartiet, vi har vært i bystyret, vi har snakket med regjeringen også, vi har fremmet et forslag hvor vi ønsker og vil at foreldre med somaliske bakgrunn og minoritetsforeldre skal få kompetanse om barneoppdragelse i Norge. Det noe som heter ICDP, International Child Development Program, hvor alle de utfordringene foreldre har, at man tar opp, man får en undervisning og opplæring, hvordan det å oppdra i Norge barn. Det også flere andre unge foreldre med norske bakgrunn, etniske norske bakgrunn som har problemer, og det trenger kompetanse. Ok, vi vil at dere skal delta i disse kursene. Vi vet at vi har fått flere somaliere som har fått
veiledere, sertifiserte veiledere. Det må vi jobbe med. Vi har noe som heter ulike metoder som man kan anvende i barnevernstjenesten, som vi bruker, som heter familieråd som beslutningsmetode. Det vil si at når det skjer problemer, så rykker barnevernstjenesten til den familien i Norge. Barna er viktigst, det er barna som er sentrum, men man skal jo prøve å finne hjelpepersoner til de barna. Man skal snakke med familien, besteforeldre, foreldre, mødre, nettverket, og alle som har tillit til den familien. Vi må remobilisere våre ressurser. Jeg vet at dere er veldig flinke, men bruker veldig lite av deres ressurser. Og da trenger Norge faktisk for at vi trenger deres hjelp for å gjøre det. Men så vidt jeg forstår Somalias situasjon i Norge, så går den litt flere veier. Somalia er blant de som har hatt høyest deltakelse i valg. Somalisk ungdom er blant de som tar utdanning og som har høyere utdanning og som klarer seg ganske bra. Og så har du andre som ikke klarer seg så bra. Og Somalia er blant de som blir diskriminert mest i Norge. Så det er ganske sånn blandet bilde. Og det betyr at blir du mye diskriminert i arbeidsmarkedet, så gjør det også noe med din økonomi. Så jeg vil tro at en del somaliske familier har en ganske vanskelig økonomisk situasjon fordi man ikke kommer inn på arbeidsmarkedet. Jeg tror dessverre at det har vært så mye rasisme mot muslimer, mener partiet Rødt. Og jeg tror at Somalia blir et offer for den muslimhetsen som har vært i mange, mange år i alle vestlige land. Men det betyr ikke at bildet er bare negativt i Norge. Det er veldig viktig å se at mange av deres barn de klarer seg veldig bra på skolen, og de tar høyere utdanning, og de kommer til å ha større sjanse til å komme ut i jobb enn kanskje deres generasjoner. Men det er flere ting som må gjøres. Det ene er bolig. Jeg vet at Somalia blir diskriminert i bolig, og får høre disse rare ting, der man får mange barn, eller Somalia bråker. Så det er ren rasisme med det. Men som det vi mener er Rødt, at det må bygges offentlige boliger som er både til utleie og til kjøp, at man kan kjøpe bolig gjennom det offentlige til en rimelig pris, som er utenfor markedet, som har en kontrollert pris å kjøpe bolig. Så må det gjøres mye på arbeidsmarkedet. Det tror jeg er et stort tema vi kan komme tilbake til. Og så vil jeg gjerne si noe på barnevernet. For jeg vet mange somalier har opplevd konflikt med barnevernet. Man har opplevd dårlig kommunikasjon, dårlig informasjon. Man har ikke forstått hva barnevernet har gjort, hvorfor de har gjort det. Mange har mistet barna. Jeg vet ikke hvorfor det skjer. Jeg tror det kan handle om flere ting. Jeg tror det kan handle om hvordan barnevernet ser på familier som har mange barn, og som kanskje ikke har så mye penger. Hvordan tolker norsk barnevern det? Tolker de det som et problem? Men du kan jo gi god omsorg til dem. Det er veldig bra. Somaliere er en gruppe som man snakker om i Afrika og andre steder. De er gode mennesker til å jobbe, til å integrere seg der de er. Og i Sverige også, kanskje Danmark også. Vi sliter i Skandinavien. Hva det kommer av, det vet vi ikke. Men jeg tror det er veldig mye avhengig av at vi har somaliere som har kommet her, som ikke har ikke nok utdanning, og som ikke kan lese og skrive. Vi har også problemer med språket. Norske språket er ikke lett. Nøkkelen til problemet ligger informasjon og kommunikasjon, som noen har nevnt. Informasjon er veldig viktig. I Somalia så har vi vant til et kultur. Der var pappa til stede, der var mamma til stede. Vi hadde tanter, onkel, bestefar, bestemor. Ikke sant? Hele familien var til stede. I Norge så har du kanskje far eller mor, og så er det noen barn. Det er veldig vanskelig. Det kan hende at far ikke jobber, det kan hende at mor ikke jobber. Mange somaliere bor dårlige boliger, og det kan påvirke også barna. Mange somaliere trenger hjelp til skolen, de trenger hjelp til integrering. Jeg tror det er mye sammensatte problemer med barnebarn og somaliere. Jeg skulle ønske at vi har mange organisasjoner, somaliske organisasjoner i Norge. Vi politikere, vi kan ikke gjøre så stort. Baisha kan ikke fikse det. Alt problemene somaliere har, og jeg kan ikke heller fikse det. Alt somaliere problemene somaliere har.
Hvis jeg sier til dere, velg meg, så skal jeg gjøre alt imot. Det blir ikke riktig. Og det er ikke riktig. Og det er ikke sant. Det jeg skulle satse på, og SV ønsker å satse på, det er informasjon, og det er kunnskap og kommunikasjon. Er nøkkelen. At dialog mellom somaliere og barnebarn er et sted å gå. Dialog mellom foreldre og organisasjoner, somaliske organisasjoner. Dialog er nøkkelen, mener jeg, og kommunikasjon. Takk. اسفاجة ولبا لكن عروض السوق عليه هو كلامها هذا شروط الثورة باشا وحلينا هي أنا وخدورني وأنا فرشقين أدوغنا نلاشقة ومركي عاد سعيد وحلا أنا ما مقل بعد كورين عاد دور شو تاجنتهاي لكن أسفة وحنا نقول الملك عروض قرنية وأسفة مسكين زين هذا كدورنا والسلام عليكم. odayaashu su'aalo aad u wanaagsan ayay ina weydiiyeen sidii marka laynooga jawaabayna waxyaabaha qaarkood hadhow waxay noqonayaan waxyaabo maamul loo gudbiyo oo tusaale ahaan oo kale baanabank oo kale de waxa weeyaan wax degmo heer degmo gaarsiisan weeyaan laakiin siyaasadda guud kolba ciddii haysa ayaa maamulka maamusha laakiin waxa weeyaan mid wax yar ay kaga bedelayso waxa weeyaan systemka Norway kala iyaguna way idin sharxi doonaan systemka Norway wax sida u badan oo laga bedelaa ma jirto waxyaabaha laga bedelaya waxa weeyaan waxyaabahan yar yar ee xisbiyadu ku kala duwan yihiin sharci baana wax kasta lagu maamulaa ده شرعي إن الراعي ونقرأ سبرك أنا جو ولي بفهميه ده لبعض كار كيس سومالي ده هيستا هذانا وحن دي ده أو أن الأسرة كعي إن النية شمنا واحد ما تسوون بدو حويا إن سيدتك كلا إن رد جندلك عنو دارن الصراحة السياسة توقع قيب قاتين إن النقطة نوقع قيب قادنا إن نتورب كبرنا مركا إنه برنا يرسيو رأسنا برنا أو إنه كهير دكما إنه مرينا قوله هي دكان كلا إنه كلا مركا برلمان كلا إنه كلا أيه نقول إسا إنه لبا يعتمد حسبية ذي كلا دوانا مركا يا النية شبي ويدعي دونتا دور كان يكقدم بيه يكسيدم بيه ويدعي دونتاين وحيابه اللي إنه جو برنا قاضي لإنه فلين وياه لكن تاسنية شيء يعني إنه جو ردي أو وحنو بحنا يدار إنه كلا بدأ كينو كهلا وحنو بحنا قارئ عروتين ويكتان سي بري يبغون يرادا هالكاسين وتجينا مركا الأضياش اللي بس قالوا ولا شيء ذي أرنتا سلطان كمية سلطان كمية قصة بيسوي تجي كل يرجلنا نرانا باشا سياسة الله يراهدو أنا نوكا قيب قالوا تذكي كل بين نوجو شرية حسبية ذي نوكا أرجعنا دريه إنه قبنا إياه إنه كل باو عضينا كل أنا كنت أحس بكارنا الله الله عضي لكن مكا ويبديه باشي نوك بشرو مركا هالكاسين بدأ أدبنا نحسنتي Sida
Alla amiga di canto